Vi ser fram mot V75 på Bergen Travpark med flere sportslige høydepunkter, rødt eller grønt på favoritten. Det som vanlig spørsmålet her I Vinn eller Forsvinn, og vi begynner med en best of all I V75-1. Ja, jeg trykker grønt på best of all. Jeg tror han leder hele veien. Var jo veldig bra på Solvalla her på samme distans og tappte jo da på foto. Jeg tror han greier å beholde teten her, og da tror jeg det blir vanskelig for de andre. Så jeg tror at best of all leder hele veien. Ja, det mye mulig, for det en veldig fin hest, som selvsagt har en ok vinnmulighet, men jeg synes Marvelous Toma har vært såpass bra, så jeg kan ikke spille uten han. Det også andre hester I løpet av strekhestene, 5 Rio Division. Jeg har liksom ikke sånn supersansen for selve hesten, men jammen den bra nå, så jeg blir ikke helt rystet om du skulle gå 4 Mamas Real Deal med Max Klaff, 7 Panama Rags, en annen solid strek. Så jeg skal bruke noen streker, men Hamreduon fullt fortjent I topp og høste med gode sjanser. Ja, det blir stående I topp også hos meg, men jeg nødt til å ha noen rekker på 5 Rio Division. Håper jeg som vinner på Momarken sist inn mot den siste svingen, og vant gangen før I et billig selskap. Highlander, som Ove Asberg kom med, litt spent på den, og så det vel kanskje tungt at American Sheik skal hente 60 meter, men hesten vel I bedre form enn det raden viser, men hovedobjektet, det blir 5 Rio Division, 4 Mamas Real Lille, skal vel ikke helt regnes vekk den, eller egentlig en veldig bra hest. Ja, bare Kolle som mener at best of all en banker, V75 2-5, Sylvo din favoritt, hva tenker du om det, Stian? Jeg tenker at Sylvo din bra, men for meg det ikke noe alenespill. Jeg tror omgangens beste spill kommer I dette løpet, nummer 1, Fantome. Det lave premier I hverdagsfrav, og det fikk vi se med Fantome sist. Han ble jo helt perfekt matchet inn til dette løpet. Han kunne ikke vinne sist. Han ble kjørt til slutt, og Josefina Eilersen styrte inn med stø hånd. Fantome, denne gang så blir han selvsagt kjørt. Det 70 000 I første, og jeg tror han har en veldig bra vinnmulighet. Jeg tror de skal slite med henten 4 Felix. Det veldig spennende med Vidar Hop og 5 Sylvodin en meget god hest, og de som jager fra det lengste tillegget tror jeg skal få slite. Ja, Sylvodin, den må garderes. Jo egentlig ganske fint inne I løpet denne gangen, men en fantome som Sian sier, den står jo egentlig veldig fint til her, og gikk jo veldig bra siste runde forrige gang, og her kan være ytterligere forbedret med det løpet I kroppen I ny regi, så ja, jeg vil gardere litt her. Ta med Bjørkevarg, Tom Odin og Storm Teddy har jo bra toppnivå, men kanskje gikk litt på det jevne på Leangen siste gang. Fikk jo et fint løp I ryggen da, men det et lite felt denne gangen, og par galopper lenger fremme her, så kan Storm Teddy sitte ganske fint på det på direkten her, og da kan den bli, selv om 60 meter ganske mye, så det få hester I feltet her, så ja, jeg vil gardere litt, men klart, fantomet på underkant 8%, det et bra spill denne gangen. Etter løpet her må vi akte smellen. Sylvo din blitt litt skuffet over. Han feilet riktig nok fra start sist. Fikk egentlig et fint løp på Leangen gangen før, var helt sjansløs, ble frakjørt med 20 meter av mellomtyr og voiepiril ved den anledningen. Kriterieløpet var jo bra. Stormtedje så på langt tillegg. Han helt avhengig av å få en rygg med en gang og få heng, eller ikke at det blir litt tøft tempo til å begynne med, eller ikke at den ikke får ryggen og må gå og jobbe litt. Da tror jeg det kan bli veldig tøft for Stormtedje. Da tror jeg han blir sur til slutt. Bjørkevarg har vært god, men mye tøffere ute. Firet Felix Theo så veldig fin ut på bilet sist. Dønn fast I ryggen på Solmøre Arvid, og så har vi fantomet da, som vi har snakket om, så vi må prøve å jakte 1 og 4 tommod, det jo en bra VG-prinsen hvis han skulle få det servert. Sylvo din må dekkes opp. Hva med 5 Orlando Classic, som mest spilt I V75-3? Jeg skal gardere han. Han jo utrolig god, men litt sånn usikker på formen han setter løpet sist, dro luft, så mannen min, og det ja, jeg usikker på formen han, så skal gardere. Jeg synes det noen spennende hester I løpet som helt uspilt. Jeg glad I nummer 3 Matchplay SS, som man skal helt på dypet. Litt usikker på formen den, så som det siste løpet I september synes jeg var bra, så jeg tror det kan smelle I dette løpet. 11 Well Vatter på 10% også høyaktuell.
Ja, jeg vil gardere det løpet her sånn. Ja, Orlando Classic er vel en helt grei favoritt, men litt usikker på om han er like god nå som han var i formen her, som han var for en stund siden her. Og en Brage Hindu står jo veldig fint til der, men nummer tre Matchplay, som Stian sa, den var jo veldig god i derbykvalet. Gikk jo på utsida da, og var jo ikke så langt unna å kvale inn til derby, så Lucky Kentucky har bra toppnivå den nå på 6%, og Velvetter står jo litt vanskelig til denne gangen, men kan komme med en bra avslutning her hvis det blir litt rande tempo på løpet her. Ja, skulle en Brage Hindu klare å holde teten, så tror jeg løpet er kjørt. Det er raskere start, og hvis den får trave først på, så er det en kjempefordel for Brage Hindu, for den er litt skjev. Det gikk egentlig et fint løp første gang ut for Hamre sist, så den er spennende. Orlando Classic får stå som en outsider etter den svake prestasjonen på Klosterskogen, og ellers så har vi vel nevnt alle skrellhestene, tror jeg. Ja, mange motbud er nevnt. Kniksens æresløp, det er V75-4, og det er en gigant in Valley som er favoritt. Ja, spørsmålet er om man klarer å holde i nummer 2 Olvis on Time ute fra start. Han har vel en bra mulighet til det, gigant in Valley, og gjør han det, så har han jo en topp mulighet. Men Olvis on Time i kjempeform kommer til å få et fint løp herfra. Vi har Tigo Hikko de Poo som gikk i veggen sist. Det var vel ikke helt på topp, selv om det ble galopp på en drøy tur etterpå. De tre skiller seg litt ut. Kickoff Classic, småtam etter pause sist. Pebbe Simone i kjempeform, en rakett avslutning sist på Birim. Men det er klart, gigant in Valley i tet blir vond å slå, men jeg er ikke helt sikker på det. Klarer å holde Olvesson Time ute på Sarsia. Ja, jeg går for grønt på Giant in Valley. Jeg tror ikke Olvesson Time kommer til å bli trøkta fra start denne gangen. Vi har rygg på full vei, og da er ryggen på Giant in Valley veldig fin å ha, så jeg tror ikke han kommer til å utfordre ordentlig på startsiden her, og da leder Giant in Valley hele veien. Ja, jeg kopierer Lars Hammar på det, gigant in Valley. Jeg ganske sikker på at Tom-Erik Solberg kommer til å søke seg ned i ryggen på Always on Time. Selvsagt så blir det litt kjøring, for MS Triple J er uhyre kvikke beina. Det er ikke lett å tette ryggen fra spor 9, og han må kjøre litt med Always on Time, men de er så kjappe de to der at jeg tror det blir luket til Always on Time, og da blir det Hikko de Poo på utsiden, og da tror jeg gigant in Valley vinner. Mm, da har vi den første banker-anbefalingen fra panelet her. Så går vi til V75-5 og Bjørn Steine, som har vunnet 25 løp i år. Han har enda ikke vunnet V75, men kanskje gjør han det her med 14 vertigo-dominant, Anders. Ja, det er omgangens beste banker. Den taper ikke etter det løpet den gjorde på Biri sist. Har du sett før et løp han hang ut tredje spor første 600-700 meterne, så kommer seg ned i en OK posisjon etter hvert, men han sto på greit, hentet flere lengder på brennebanker igjen på oppløpet, så etter at han faktisk har tråkket seg i løpet, så han var litt sånn der kaklete, men han er ganske bra fra start. Jeg tror Bjørn Steine bare sender her, og da er det ingen som slår nummer 14 vertigo-dominant i dette løpet her. Han var enorm sist på Biri. Nei, jeg vil gardere Vertigo Diamant med et par rester. Jeg vil ha med meg nummer 2 Pøylefanten og nummer 3 Alvefrøkna. Hvis Alvefrøkna får det rette løpet og kan spare speeden sin lenge, så kan den være farlig. Og Pøylefanten, hvis den får teten her og kan dra unna i 27 fart, så tror jeg det skal bli litt problemer for Vertigo Diamant også gå rundt alle. Det er mange hester foran her, og klart, hvis han får en bra start og kan være best i gang fra 40 meterne her, så kan sitte overleit på det, men kan fort vekk bli hengens litt, og da kan det bli litt tungt som det ble i forrige gang. Ja, det blir rett for meg også på Vertigo Dominant, men du verden hvor bra han har vært, men jeg liker ikke det at han tråkket seg sist, for at det spørs litt hvor mye han har tråkket seg, men det er klart, de blir ømme av det, han skal ikke ha noe dårlig dag for å tape dette løpet, men han har vært ekstremt god. To Pøylefanten synes jeg var bra sist, og skulle den kunne dra i et ok tempo i front, så kan det gå. Det er også, jeg skal prøve å lete smellen i løpet, gardere bredt, spille dyrt i dette løpet, rangerer to Pøylefanten som spilleren har gjort nærmest, men jeg skal prøve å følge Vertigo Dominant, vel vitende om at han er knakende god. Ja, og det er bare Anders som mener at det er en banker. Bergens treårsfestival, er det nummer 1 Golden Dream ME som er vinneren her? Jeg vil gå imot Golden Dream. Den har vært på en langtur og har en lang tur foransatt til Bergen nå, så, men klart, han står jo fint til. Hvis han skulle greie å forsvare sporet, så stiger jo selvfølgelig sjansene, men jeg liker nummer 8 Iggy BR. Jeg synes det er en kanones det løpet den gjorde i kriteriekvalen. Det synes jeg var helt rått, og på kapasitet så tror jeg han er den klart beste her, og
Spor 8, det tror jeg kan bare, da kan Gunnarsen ta det veldig med ro på startsida og la han få legge seg til, og jeg tror ikke galoppfaren er så stor da fra ytterst der som han er litt innover i banen, og det er flere gode hester her, og jeg vil gardere litt, men Ige BR er min klar første hest. Golden Dream er med enorm på Værmo. Han kommer jo til kvaliteten her, for han er jo så rask fra start. Men nå er det tre beste da, fått perfekte spor alle sammen. Ige BR helt perfekt, fått spor 8. Ivan BR trenger et løp bakfra nå, fått spor 9, så den satser vel på innerspor og prøver å holde ryggen til Golden Dream er med. Ige BR er jo enorm hvis han skulle gå feilfritt, har vært uheldig i de to største oppgjørene så langt. Han fortjener virkelig en seier, men det ligger an til en tung tur. Han må nok ta Golden Dream med fra dødens, men blir ikke overrasket om han klarer det. Jeg skal prøve å gardere Golden Dream hjemme, jeg også. Men jeg er redd for at han får styre og stelle litt i front, men det er to så lange ture på såpass kort tid, men såpass fersk hest, som gjør at jeg skal prøve å få vekk en så stor favoritt. Jeg tror alle kan, jeg ser alle med en viss eiersjans, utenom to Victoria B, en flott hoppe, som jeg tror dog blir litt for lett i dette løpet. Nummer 8 IGB er jeg enig med Lars Anvar, det er en utrolig fin hest, og inntrykket på den i kriteriekvalen, det var voldsomt. Tre fotofighter løpet han gjør i kriteriet. Meget bra siste 500 meter. 2%. Jeg synes det er spennende å skal prøve å få en smell også her. Men Brekke, så er god. Det er han, men det ble rødt på Golden Dream. Emme, da har vi finalen igjen. Odd Herakles spor på utsiden av Ulsterud. Er det likevel en vinner i V75-finalen, Stian? Ja, det tror jeg. Det er sjelden man spiller imot Ulstrutea, men sånn inntrykken har vært på Odd Herakles nå, så tror jeg bare han vinner. Han er helt outstanding. Fra dødens også? Ja, jeg tror det. Mm. Jeg tror også at Odd Herakles vinner et løp her. Det siste løpet har vært helt enormt, men han har jo ikke dårlig løp, Odd Herakles. Ulstrutea er ganske rask ut, så det kan muligens bli dødens. Hun holdt jo på å ta en lengde på Odd Herakles, enten var det fjor eller året før i det samme løpet, så Ulstrutea kan løse raskt, men Odd Herakles har vært såpass god at jeg tror han vinner uansett. Nei, jeg går imot guttene. Jeg tror at Ulstrutea, hvis jeg kjører i tet denne gangen og går på utsida av Ulstrutea, er ikke så lett, men klart Odd Herakles kan greie det. Jeg skjønner jo det at han har en bra vinnersjans, men Ulstrutea, jeg synes det skiller såpass mye på prosenten at Ulstrutea vil jeg ha med på bongen. Ja, det skiller mye per nå. En spennende finale blir det i hvert fall. La oss ta en titt på oversikten. Vi skal se at det er Gigant Din Valley og Odd Herakles som blir hestene med overvekt av grønt, og banker anbefalingene herfra. Og så må vi følge med på live lørdag V75 i morgen. Anders, du er på plass. Davy Vatne kommer. Får vi noen vinnere, han tror du? Nei. Ingen vinnere? Nei. Men han kan by på mye annet i hvert fall. En elendig spiller, Davy, men han kan by på mye annet. Veldig bra. Følg med på lørdag fra klokken 12:00. Ha en strålende helg og masse lykke til med spillet.